Her produserer de laks for 250 millioner kroner i året. Sånn sett er det nesten gull det som glitrer ned i sjøen, eller middag til alle i byen. Her på Røver så produserer vi ca. 5000 tonn i året da. Så omgjort i porsjoner så blir det 20 millioner lakseporsjoner hvert år. Så jeg har regnet litt på det da, så vi kunne gitt hver innbygger i Haugesund en laksemiddag hver dag i et helt år. Så sånn sett så er Haugesund kommune selvforsynt med middagsmater, hvis alle hadde etter laks hver dag. Så det er store mengder, så jeg tror ikke folk helt klar over det. Sjøen ut forbi Røver er perfekt for oppdrett, med god plass til ekspansjon. Det har gått øket produksjon hele veien, og vi er nok bare i startfasen. Det er enorme muligheter å ligge ute i havet i bruk. Kloden består av 70% hav, så vi har all verdens plass til å vokse. Det er jo en konsesjonsordning, så nå har vi en begrensning, sånn som vi har det nå da. Så med bedre teknologi så har vi mulighet til å vokse og lenger ut av skjærs da. Ved Røver Fjordbruk mener de å ha god kontroll på utfordringene som laksenæringen står overfor. Vi ligger langt ut av fjordene, ut i havgapet. Langt fra andre oppdrettsnaboer. Friske sjø, lite smitte med lus og andre ting. Så ja, jeg har hatt lite problemer med det som ofte blir snakket om i dag. Hvordan er det å drive med dette? Her ute er det jo litt spesielt, da. Det er værhardt og ute i havgapet, så det er ikke for hvem som helst å jobbe med det. Da. Men de som jobber her, da, det er lokale folk som er vant med å jobbe ute på sjøen. Så det tåler en stormdag.